Fortsatt tilbake da! Jeg går for! Jeg går Ring! Det er bra, du. Det er ikke godt å spille. Det er litt bedre. Og kom igjen opp med. Ja, det er sant. Er det? Det har nok litt å si. Rolig! Ja, mine. Se, vi kommer oss ut da, jenter! Se andre kamp. Hermine! Kom opp og der! Da må jeg bli med. Kom igjen! Ja! Det er bra, Maria! Ja, ja. Det er liksom... Ja, men man får liksom... Bra, Thea! Åh, kjøre, Maria! Kom igjen! Ja! Bra! Kom igjen, Jenter! Kom igjen! Fart så snart! Du hadde den i lag med vesko, du sikkert. Nei, med vokser, du sikkert. Bra! Ta deg med deg, Hedda. Bra! Kom igjen! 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 Flott! Bra! Nydelig! Kom igjen! Få inn i takken, Jenter! Nå skal vi sammen. Nei. Bra, Elite. Ja. Og så må du følge meg. Kom igjen. Jeg rekker du, Sofia? Det var. Vi står på fotballkamp. Kom igjen da! Kom igjen, kappa! Kom igjen, Jenter! Kom igjen, kappa! Bra!